Hei, mitt navn Per Thorvaldsen. Jeg har gleden av å jobbe på Høgskolen på Vestlandet. Her har vi noen fantastiske studenter som hvert år helt frivillig utgir en satireavis som kalles for Tvistodden. Uvisst av hvilken grunn så får jeg alltid gleden av å skrive en kronikk i denne avisen. Og jeg tenkte at for å promotere avisen i år så skal jeg lese kronikken inn på video og spre den på internettet. Så får vi se hvor det går. Nytale til Olmenta, Per Thorvaldsen, Aker Vestlandsfanden, førsteamanuensis, Høgskolen på Vestlandet. Har jeg hamnet i ei sekt? Ein etter ein står de andre kursdeltakerne fram og forteller om den mørke tida. De frafalne nynorskbrukere som har hamnet i bokmålsumpen, som nå vil tilbake til røtene. Jeg derimot en konvertitt som vil se ljose i målrørsla. Vår fantastiske arbeidsgiver Høgskolen på Vestlandet gir oss gratis kurs i maktspråket til den nye eliten. Det et av mange forsøk på å legitimere bruken av nynorsk i skolen. Hvorfor? Fordi nynorsk et unaturlig valg. Jeg husker med lo av sogningene da de prakket på oss grautmålet i århundrets høgskolehestehandel. Det var en liten kamel å svelge for å få det som vi ville. La oss få makta og de språket. Problemet var at vi fikk nissen med på lasset. Språket gir makt, og de som behersker maktspråket får det som de vil. Med nynorsk som verktøy og Orwell i tankene kan Røynda omskrives. Distrikt hvert sentrum. Sogndal det nye Rom, og vi har fått en rektor som ingen forstår. Jeg tenkte først å ødelegge nynorsken innanfra som en knotende målvart med tjekkiske aner. På den måten kunne jeg gjøre nynorsken like latterlig som de som snakker han. Jeg startet med å sende all intern e-post på nynorsk og kravde å få svar på samme målføre. Med arkaisk omvend tokipona drep jeg all konversasjon når jeg åpner kjeften. Leieren min har givet meg mer tid til søknadsskriving og forskning, og mindre undervisningsplikt. Ingen studenter forstår meg lenger. Som ekstra bonus har jeg fått nynorsk tillegg i lønna. Nynorskveldet flyter som lava og kveler all dialog. Det går føre seg en nynorsk gentrifisering av urbane strøk. Misjoneringer for nynorsk og nynorskinfiseringer kan sammenliknes med de tidligere overgreper mot samene og andre minoriteter som jeg nå tar stor avstand fra. Byråkrater skriver offisielle dokumenter på et språk de hater. Det språklig undertrykking og tvang. De føler seg som emigranter i eget land. Fremmedgjorde produserer de mengder med språkgraut som blir lesen med avsky. Å bruke nynorsk symbolpolitikk som koster mye tid og penger. Nynorsk et minorisert minoritetsspråk vernet av Riksantikvaren og Språkrådet. Nynorsk en sosiolekt for leiere og den nynorske eliten. Nynorsk den nye latin, språket for den indre krins. De praler med språket, og skriver et utdøyd språk gjev heider og ære. Hva forbinder du med 1917? Den russiske revolusjon? Feil. Språkreformer av 1917 som prøvde å sause sammen den gylle nynorsken med det fæle bokmålet. Motsatt filleproletariatet og oppkomlingene i byene har nynorskbrukerne språket som tradisjonsbærer og identitetsmarkør. Med nynorsk kan de drive identitetspolitikk og scenenekt. Samme hvor god du i å skrive nynorsk vil du få høre. Du skriver godt, men vi liker ikke stilen. En husmann kan som kjent aldri lære det adel fikk inn med morsmjølka. Det mest fascinerende med nynorske maktmennesker at de tar på seg offerroller. Med Orwells grep har språkadel vorten de egentlige undertrykte. Derfor må de være privilegerte. Mållaget koser seg med misnøye. De kjemper en døyende sak, hvert hunsa og ønsker deg velkommen som medlem i tristessene. Nynorskfolk elsker å krangle, men heldigvis mest med hverandre. Nynorsk i dag vatnet ut til en samnorsk vasskraut som like godt kan kastes på den historiske skraphaugen. Det som for meg starter som språklig valraffing har enda opp i herlig dyrking. Iførd fanakufte fra husfliden
leser jeg den nynorske kulturavisa Dag og Tid i papirutgave fra A til Å. Ei fantastisk avis og språklig ekkokammer. Nå skriver jeg i ord. Jeg elsker nynorsk. Jeg meisler ut velklingende stutte setninger jeg aldri før har vært i nærleiken av med den dvaske pseudodanske. Nynorsk for meg vårt en kulturell kapital og sosial nips. Jeg leser Bourdieu sin distinksjon på nytt. Alle bokmålsutgaver av boka burde brennes. Boka må omsettes til nynorsk og gjeves ut på fond av forlag, slik at allmenta ikke får tilgang til slik informasjon. Hva kjennetegner adel? Språket kler deg, og de kler språket. Kler du keisarene naken, finner du innst en Ivar Aasen-undik handler på tunet i Volda. Mannfolka går i dress preget av en løs og ledig stil med Aasen-t-skjorte over bringa. Kvinnfolka i herleg sammensurium av heimespøter, oleander, overpriser, pulsvanter og tyrihans rundt halsen. I tillegg har de nokre diskret søljeskrangel hist og her og bunadsinspirerte sko. Parfymen unisex og hentet fra et fjøs i Samnanger. Hensikten at hele framtoningen skal stråle ut dominans og overmakt. Jeg har vært radikalisert. Vel, radikalt nynorsk egentlig det motsatte. Det nært opp til bokmål og lett å skjønne. Derfor vært han hatet. Det skaper ikke den ønskelige avstanden mellom oss og deg. Nei, jeg har meldt meg inn i Vestmannalaget, der snakker med nynorsk slik han skal snakkes. Jeg sikter mot den rene nynorsk, høgnorsk, tuftet på arkaiske vestnorske tradisjoner uten knefall for moderne rettskrivingsreformer. Å skrive høgnorsk som å trø inn i den språklige naturtilstanden. Vi nå 2-3 stykker som skriver høgnorsk, og med den som våpen skal jeg sprenge en språklig bombe som vil ryste Norge i grunnvollene. Framtiden ligger i fortiden.